God morgen alle sammen, og velkommen til faglig frokost på Universitetet i Oslo. Et samarbeid mellom FIX og Matnatt. Håper alle har fått seg noe å spise og en kopp kaffe, og så velkommen til dere som deltar digitalt. Titlen på denne faglige frokosten programmering i skolen. Hvordan går det egentlig? Og for å belyse denne problemstillingen så har vi fire innledere. De holder på i sånn 8-10 minutter hver, og så skal vi ha en liten pause, og etter det så blir det en paneldebatt som ledet av Sten Ludvigsen. Vi skal starte med Morten Munthe. Han lektor på Oslo Handelsgym og jobber også på lektorprogrammet. Og han har samme titel som faglig frokost, programmering i skolen. Hvordan går det? Vær så god, Morten. Mange takk. Skal vi se. Så jeg kan bare si veldig kort da, så jeg holder jo på for øyeblikket med en doktorgrad. Hva er det som peker? Jeg tror ikke jeg trenger det. Jeg er ikke grenser. Ja, så for øyeblikket så driver jeg med en doktorgrad hvor jeg ser på bruk av programmering i skolen. Så jeg holder på med det siden høsten 2017, så har litt erfaring da på dette området. Så jeg skal si på det litt om hvordan situasjonen i dag, altså litt på måte om fremtiden da. Prøve å si hva vi tenker. Så det vi vet da, det at vi vet egentlig ikke så veldig mye. Er vel egentlig essensen da, for det har jo vært ganske kort forløpig. Men litt fra forskning i Sverige, og for så vidt litt i Norge, det at vi vet at indikerer at lærerne egentlig ganske positive til på måte implementeringen av programmering. De ser på en måte at dette en nyttig kunskap å ha, men de veldig usikre på hvordan de skal gjøre det. Og det kommer også på en måte til punkt nummer to her, som det at kompetansen blant lærerne veldig bredspektret. Altså du har de som på en måte kan veldig mye programmering, har kanskje gjort det mye i utdannelsen sin, og da har du de som på en måte ikke kan egentlig noe som helst. Og det spektret vanskelig da å håndtere. På samme måte det også en voldsom variasjon i implementering. Vi vet jo nå har det jo vært 2 år, med fagfornyelsen, og i hvert fall de på de lærerne som jeg har møtt gjennom kurs og samtaler og så videre, så det ganske stor spredning i hvor mye de bruker det. Noen bruker det bare så vidt, og liksom kan huke da. Andre på en kjører ganske avanserte opplegg og på en implementerer dette på fantastiske måter. Og det ikke dermed sagt på en at det på en to, jeg pleier alltid å tenke på det som to glidere da. Du har på en måte en sånn programmeringsglider, hvor du på en måte kan mye programmering eller lite programmering, og så har du en glider med på en måte hvor god du kan implementere det, og hvor usikker du på implementeringen. Og det ikke sånn at hvis du har høy programmeringskompetanse, så har du automatisk høy kompetanse i hvordan du skal implementere det. Og det også noe av utfordringen som vi driver med, på en måte hvordan skal vi gjøre dette didaktisk og pedagogisk. Så hvilken erfaring vi har da, fra både min egen erfaring og den erfaringen på at vi har sett blant lærerne vi har møtt? Det det at det mange muligheter her. Da. Det åpne, det veldig bredspektret for hva vi kan bruke programmering til. Nå det klart, det ofte styrt av lærebøker og sånt nå, men det også veldig mange lærere som også måtte implementere det på sine egne måter. Da. Fagavhengig, det også litt sånn viktig å passe på den, hvordan det programmering brukes, jo avhengig av hvilket fag vi snakker om. Det ikke sånn enorm forskjell, men det klart at hvis du snakker i matematikk, så det ofte, det jo de som har på måte fått ansvaret for å lære programmering, så da blir den litt mer, kanskje litt mer teknisk. Litt simuleringer, som jeg skal komme til på neste punkt. Mens måte, for eksempel i fysikk og biologi, da, hvor jeg ser på kanskje hvor det litt veldig morsomt å implementere programmering, i biologi så brukes det veldig ofte til sånn behandling av store data, kanskje litt sånn simuleringer også. Mens i fysikk så det kanskje litt motsatt, der bruker vi primært til simuleringer, og så litt store data. Så det kan vi ta opp etterpå hvis noen har lyst til å diskutere mer av det. Ja, så bruk av programmering. Lyst til å ta en liten sånn, se på matematikken spesielt, da, siden det den som på en måte, fikk ansvar for dette. Og jeg kommer jo fra videregående, så skal fokusere primært på det. Og på videregående så passer programmering nydelig inn på en måte, i veldig mange temaer. Nå har jeg bare nevnt to her, da, men sannsynlighet som i SN og S2, og alle mulige numeriske metoder som finnes både i NT og RN og R2, der passer jo programmering fantastisk inn, og det åpner på en måte for nye diskusjoner og måter å angripe dette på. Så har kommet en liten sånn, det vi også merker da, fra lærere og forstått meg selv, det at det en mildt sagt en utfordring da,
å bruke programmering i P-matematikken. Og grunnen til det fordi at de, i hvert fall de tingene som har kommet fra direktoratet, sånn som man ser på eksempelet, det at de har oppgaver på for eksempel med personlig økonomi, og da det en ganske stor frustrasjon rundt omkring, meg selv inkludert, på at dette kunne jo like gjerne løses i Excel. Og hvorfor bruke programmering? Det jo sånn, vi bruker det for å bruke det. Det ikke en fordel å bruke det. Så det en liten, det en liten utfordring der, da, som jeg synes måtte kanskje ikke har fått nok plass. Da. Generelt sett så det... Så liksom konsensusen det at det tar litt tid for elever på en måte å skjønne nytten av programmering. Det ikke så overraskende. Men hvis vi klarer på en måte å komme over den første bøygen da, på en måte med å komme igjennom litt grunnleggende programmering og vise noen eksempler hvor vi plutselig kaster en terning da, en million ganger, eller kanskje 5 terninger en million ganger, da begynner vi på en måte å se nytten av det, da, for da begynner det å bli mye enklere. Det mye enklere å kjøre en simulering med å kaste 5 terninger og finne sum øyne lik 17, enn å sitte og regne på det. Ja, og da begynner elevene å se at ok, nå har jeg brukt litt tid på å lage dette programmet, men nå kan jeg kjøre det, og så får jeg på en måte svarene mine veldig kjapt. Da. Ja, så hva vil vi da med programmering i skolen? Og igjen, dette jo mine egne tanker, og litt sånn hva jeg har observert, men det jeg tenker at alle, vi ønsker at alle skal ha litt kunnskap om vår digitale verden. Jeg ønsker ikke at alle i Norge skal kunne programmere, og liksom sette opp en if-setning og en løkke og sånt, og det håpløst. Men jeg ønsker at alle skal ha en tanke om betingelser og løkker. Så det vil si at hvis de tar opp mobilen sin og trykker inn PIN-koden sin, og får at og det var feil, så ønsker jeg at de skal skjønne at okay, nå var det en betingelse, hvor det skjedde at okay, den PIN-koden matchet ikke den PIN-koden som var lagret, og så var det en løkkefunksjon som sa okay, la prøve igjen. Det tenker jeg en sånn grunnleggende funksjon som på en måte vi har. Og den går da videre til neste, som dette at det en oppbygging av logikk og struktur, og det som bygget inn i dette med algoritmisk tenkning, da, som fagfornyelsen jo veldig opptatt av. Og som en videreutvikling av dette, da, så ligger det jo mange andre ting også, altså, som er være litt kritisk. Da, sånn kritisk tenkning ligger jo også inn i dette her. Så hvordan kan programmering bidra da, til økt kompetanse? Igjen, erfaringen på en måte som vi har, det at jeg pleier alltid å si det at hvis jeg skal gi en programmeringsoppgave til elever, så ønsker jeg alltid at de skal begynne å diskutere den. Ja, diskutere hva kommer til å skje, og så diskutere etterpå, okay, hva skjedde, hvorfor skjedde det? Hva kan jeg gjøre? Kan jeg utvikle programmet mitt videre? Og det finnes veldig mye på måter å legge det til rette. Da. Samme utforsking, det jo veldig lett å teste. Da. Det ekstremt raskt å gjøre mange, mange tester, for det, å kjøre et program tar jo tilnærmet null tid, i hvert fall de programmene som vi driver med på videregående. Så det går veldig raskt å gjøre det. Og så jo drømmen da, at vi kanskje kan ta det også og få kjøre en generalisering av dette. Da. At vi kan kjøre et program en del ganger, og så ser vi det at jeg ser nå at jeg får liksom dette resultatet igjen og igjen, og jeg uavhengig av hva jeg putter inn, kanskje jeg nå kan gjøre en generalisering av dette. Og så kan vi bruke den måten å argumentere. Frempeke og matematikk da. Jeg tenker mye tid jeg har igjen. Litt tid. Ja, jeg har en liten drøm da, om på hvordan liksom matematikken og programmeringen kan kombineres. Da. Og jeg skulle, min drøm jo det på en måte, at vi kunne starte og se på skoleløpet som en helhet, og så starte på, en måte, på barneskolen og gjøre ting der på en måte, som frempek mot oppover. Det baserer seg litt på det at når jeg underviser matematikk på videregående, så prøver jeg hele tiden å peke frem mot universitetet. Da. Ja. I hvert fall for de som tar valgfag som matematikk, så prøver jeg å peke på hva er det vi kommer til å lære. Da. Så typisk da, så når vi skal lære om, når vi krysser vektorer, eller i R2, så på en måte, snakker jeg om matriser. For det synes jeg veldig naturlig ting å gjøre. Men det jeg skulle ønske er det at på en måte, la oss tenke oss en situasjon da, hvor du har en barneskole, hvor de har en liten robot, da, en liten bil, ball, kule, hva den er, som skal kjøre rundt på gulvet, som de kan programmere. Og så kjører de rundt, og det jo fint, og så kan man kanskje si at den skal kjøre på en måte fra et punkt til et annet. Ja. Og så kan man si, ok, greit, så kan de leke litt med det. Og så kan man kanskje etter hvert begynne å introdusere, da, ok, la oss introdusere opp til høyre eller venstre, og så fremover og bakover, for eksempel. Og så ser man kanskje ganske raskt at fremover og bakover er litt avhengig av hvilken retning man har, så kanskje man kan gjøre litt mer generaliserende, da, og så si, ok, la oss heller lage en pil, da. Ja, så man lager en pil den ene retningen på gulvet, og så lager man en pil den andre retningen på gulvet. Så la oss kalle disse for noe, da. Kan man jo kalle dem for X og Y. Det synes jeg jo en naturlig ting å kalle frempill. Jeg tror ikke noen vil reagere på det. Og så kunne man på en måte begynt da, å introdusere begreper som x-aks og y-aks. Man bør ikke, det er ikke det med at de skal lære det, men det er bare noe med å introdusere disse begrepene. Og så kan man si da, at når de kjører på en måte her, så skjønner de kanskje at de må kjøre 3 bortover på x-aksen og 4 oppover på y-aksen.
Og da har vi allerede kommet ganske langt da, ikke sant? Så kan vi begynne å introdusere, ok, dette egentlig en lineær funksjon da. Kan man slenge inn et sånt ord uten å gå gjennom at y lik ax pluss b og stigningstallet konstant eller sånt, men man kan på en måte gjøre litt frempek på det. Og så kan man ende, og her kan man bare fortsette da, hvor langt du enn bare vil, for du kan nå tegne mange punkter da. Så kan vi si at vi la oss programmere bilen da, til å lage en kjøre mellom alle disse punktene. Og så la oss prøve å få bilen til å kjøre en pen, liten sånn fin kurve da, gjennom alle disse punktene, en sånn pen, kontinuerlig linje. Kan man introdusere begrepet funksjon da. Og ingenting ville gledet meg mer da, når jeg underviser på videregående, enn at jeg kunne si når elevene mine kommer og jeg skal undervise om derivasjon og annengradsfunksjoner og eksponensialfunksjoner og sånt noe, så kan jeg si at husker dere når dere var i barneskolen eller ungdomsskolen og kjørte en sånn bil rundt, nå skal vi på en måte lære en generell greie for dette her, da, lære litt å leke med det på matematikken. Det er min drøm da. Ja, det var det. Tusen takk, Morten. Det var veldig interessant og veldig engasjerende. Jeg fikk jo lyst til å sitte litt i klasserommet ditt og lære mer om programmering. Det er i hvert fall helt sikkert. Vi har en liten symbolsk gave. Det er en fiks kaffekopp. Mange takk. Takk for at du var her i dag. Vi ser jo mer til deg senere i paneldebatten. Den neste stemmen vi skal høre, det er Bharati Pirabar. Hun er lektorstudent ved UiO. Og hvor... Der er du der, ja. Bare kom opp, du. Så skal du ha et lite innlegg for oss om erfaringer med programmering. Vær så god. Tusen takk. Får jeg også sånn fancy klikker? Det gjør du. Tusen takk. Okay. Ja, jeg skal snakke litt om erfaringer jeg har hatt med programmering fra praksisen. Jeg var i praksis nå... I mars, så det begynner å bli litt, men da hadde jeg 4 ukers praksis, og i den så fikk jeg da muligheten til å teste ut litt programmeringsundervisning, ikke i matematikken dessverre, men i naturfag og også IT1 da. Og så skal jeg snakke litt om verktøy fra utdanningen. Den undervisningsøkten jeg tenkte mest på, jeg ville snakke om, var jeg underviste i trådløs kommunikasjon og kryptering, i naturfag 1-klassen, og da brukte jeg mikrobit som en måte å forklare hvordan trådløs kommunikasjon funker. I starten av økten så gikk jeg gjennom teorien bak hvordan dette funker, hvordan det har funket før, og hvordan det har utviklet seg. Og så hadde jeg før timen i det hele tatt hadde startet, kodet en sender og gjemt dem litt rundt i klasserommet. Og så brukte jeg da resten av økten etter teoridelen på å hjelpe dem med å programmere og komme frem til da logikken på hva de egentlig trenger å kode sin egen mikrobit for å finne disse som jeg har gjemt rundt. Så da hadde jeg da PC-en min foran og viste dem litt, litt etter litt og spurte dem hva de tenkte. Prøvde å få dem til å på en måte se hva slags komponenter de trengte. Og jeg valgte å bruke mikrobit og ikke... tekstbasert programmering, fordi skolen hadde ikke lært om det enda, fordi de hadde valgt å prioritere fagene. For det var jo litt den, i hvert fall, nå kommer jeg til det litt senere, men den balansen mellom, skal man prioritere å lære bort det å programmere, eller skal man prioritere fagene? Og da hadde de valgt å prioritere fagene, og så etter nå tentamen, og gå tilbake til programmering, som de da trenger senere, nå som de ikke har eksamen. Og da, i mikrobit, så er det ganske rett frem. Det er noen basic funksjoner, og så er det en egen radiokanal. Og da er det på en måte bare å gå inn i det, og så forklare at man setter en radiokanal til en gruppe, og da kan alle som er innstilt på den gruppa høre hva du på en måte sender, og så på en måte finne ut av hvordan man skal da motta dette signalet. Og så lekte vi da at tampen brenner ved at de på en måte løp litt rundt og fikk testet programmet sitt, faktisk sett om de fant disse gjemte mikrobitene. Og hvis de ikke fant dem, så kunne det jo vært at de på en måte hadde gjort noe feil i koden og måtte gå tilbake igjen, se på hva var det de egentlig hadde programmert, hva var det som gjorde at de ikke fant dem, og gikk da tilbake igjen i koden. Jeg fikk ganske god tilbakemelding, så jeg tror det var en morsom måte å introdusere dette på, så jeg ser på en måte potensialet i hvordan man kan bruke programmering i konkrete temaer, i både matematikk og i naturfag. Men personlig så synes jeg det er litt vanskelig å vite hvordan man skal implementere det,
fordi ja, jeg kan ta den først da. Fordi at i utdanningen så har vi på en måte hatt et spesifikt syntaksfag, som er det første programmeringsfaget. Nå har jeg en litt annen bakgrunn. Jeg har en bachelor for føra fra matematisk og naturvitenskapelig fakultet. Eller jeg kunne bare sagt matten. Men som gjør at jeg har hatt en del programmering i fagene mine, i motsetning til de andre lektorene. Men uansett så sliter jeg med det samme med at jeg har jo aldri lært meg hvordan jeg skal lære dette bort videre. For min del så er det jo veldig greit at det er sånn, ok, dette er logikken bak dette, dette er sånn man skriver det. Men så må man jo også tenke på at elevene har jo ikke nødvendigvis den samme knytningen til at naturfag er på engelsk. Programmeringsspråk er ofte engelskbasert. Og da måtte det være sånn, ok, dette er en if-else statement, eller en, når jeg holdt på der da, så var det jo en hva-hvis-funksjon, og sånne ting. Og det å på en måte faktisk kunne forklare det videre, det synes jeg var veldig vanskelig. Nå tar jeg fysikkdidaktikk parallelt med dette, og da fikk vi litt tilleggspensum, hvor vi fikk da tre kapitler fra programmering i skolen, som for min del hjalp i hvert fall litt å se hvordan man kan introdusere programmering, da. Både mulighetene og ulempene, og hva slags misoppfatninger man kan få. Og det finnes nok etter hvert også flere og flere gode verktøy man kan bruke. Men jeg kunne likt å sette litt mer av det i for eksempel proffagene vi har, da. Men jeg har jo forståelse av at det ikke har kommet inn enda, nå som fagfornyelsen er ganske ny. Og så hadde vi jo litt diskusjoner generelt i læreverset, og da hadde vi jo litt sånn, hvor skal man egentlig legge inn programmering? For det virker på læreplanen at man skal på en måte anvende og bruke programmering, men elevene kan jo ikke programmere, så da må de jo lære seg å programmere for å kunne bruke det. Og jeg kan jo komme med et skikkelig bra opplegg hvor man har ja, si enda mer tekstbasert programmering på den trådløse kommunikasjonen med kryptering og alt. Men det kan jo ikke jeg forvente at elevene kan hvis de ikke kan programmeringsspråket. Og da må man jo på en måte sette av tid fra fagene til å lære dem det. Den praksisskolen jeg var på valgte jo da å prioritere fagene, som jeg nevnte tidligere, men heller nå etter tentamen, siden det ikke er noe eksamen, å bruke den disse månedene da, på å faktisk gi dem en skikkelig innføring i programmering. Men så snakket vi også litt om at det kan jo være vanskeligheter hvis man på barneskolen har lært seg ett programmeringsspråk, eller altså, nå har jeg forstått at det skal være mer blokkbasert på barneskolen, men si på ungdomsskolen da, at man har lært seg JavaScript, og så kommer man til videregående, og så har man en lærer som ikke kan JavaScript, men heller kan Python. Hvordan skal man på en måte få den overgangen, for det er jo nok så like språk, men det er også veldig forskjellige språk, og det oppdaget jeg da jeg skulle undervise i JavaScript, noe jeg ikke kan. Og skulle forklare da hvordan en forløkke funket, og hvordan indekseringen funket, og da fant jeg ut at indekseringen er ikke nøyaktig den samme som i Python, veldig mye er likt, men så er det noen ting som er ulikt. Og da var det jo veldig fint for min del at jeg hadde en veileder i bakerste klasserom som kunne programmere og kunne sitte der og være sånn, nei, det er litt feil. Men hvis jeg hadde stått der selv i klasserommet, så hadde ikke jeg klart å pikke opp på det og antatt at dette funker. Og det er jo en problemstilling jeg i hvert fall frykter kan skje når jeg kommer ut også, fordi man ofte, i hvert fall når jeg jobber, skriver et program, tester det, og så på en måte prøver å forstå meg på hva som egentlig skjedde, men det kan jeg jo ikke gjøre i like stor grad når jeg skal også undervise det, og parallelt få spørsmål om hvordan ting egentlig funker, når jeg selv bare har brukt det for å anvende det. Ja, da ble det litt kort. Nå snakket jeg kanskje litt raskt, men noe jeg kom på også var jo at, for man har jo i programmering at man går på en måte fra starten, og så går det på en måte gjennom den logikken at man på en måte kjører første linje, og så neste, og neste, og neste. Og det er noe jeg har oppdaget at ikke nødvendigvis er like logisk for en elev. Og det var jo sikkert ikke logisk for min del, da jeg begynte heller. Men sånne type ting er jo ikke noe jeg husker lenger, for i mitt hode så er det sånn, det gir jo mening. Og det var jo en av de programmene vi lagde, så hadde de plassert blokkene litt annerledes, og fikk jo ikke det svaret de ønsket.
Og da var det jo sånn, og det å gå inn i koden og på en måte se hva som egentlig var feil, for det var ikke en feilkilde jeg i det hele tatt kunne tenke meg var en feilkilde. For jeg var sånn, ja, ja, da ser vi bare på hva du egentlig gjør. Ok, du har sagt at dette skal skje, men tenkte ikke da på rekkefølgen og sånne ting. Så jeg håper jo at man etter hvert kan få litt mer didaktikk innenfor programmering også da. Tusen takk skal du ha. Veldig spennende, og du peker jo på mange av de utfordringene som lærerne står i klasserommet, som sikkert veldig mange kjenner på. Altså man har denne fagkompetansen, men hvordan skal man få det til ut i klasserommet og få elevene til å lære det? Så det veldig spennende å høre på deg, og lykke til videre. Du skal også få en fikskopp. Tusen takk. Så hører vi mer fra deg på paneldebatten. Ja. Da gjør tredje innleder seg klar. Det Knut Mørken, studiedekan, og han skal snakke om fagfornyelsen og matnatsutdanninger. Vær så god. Takk for, det. Det skal jeg gjøre, og det skal også være kort. Jeg kunne sagt veldig mye om det der. Det er jo sånn da, at med fagfornyelsen så får elevene annen kompetanse enn de har fått før. Vi rekrutterer jo elever fra skolen, så da må vi tilpasse våre utdanninger. Det er i hvert fall, vi må i hvert fall tenke gjennom om vi bør gjøre det. Og det har vi diskutert litt, og det er fint å ha Tom her, for UHR hadde til og med en arbeidsgruppe som så på hva man nå skal basere seg på av matematikkunnskaper, med tanke på MNT-fagene, så opptakt med MNT-fagene på universitetet. Så er det sånn da, i hvert fall hos oss, så er det ikke mer enn cirka en fjerdedel, kanskje oppover mot 30%, som kommer rett fra videregående skole og begynner på universitetet. Så det betyr at det er en veldig stor andel som jo da har eksamen fra lengre tilbake. Så når de første elevene kommer høsten 23, er det vel da, som kan ha vært igjennom fagfornyelsen i videregående skole, så er det bare en liten andel som faktisk av den totale studentmassen vi får her. Så det er det ene. Så har vi samtidig lang tradisjon for å repetere deler av ja, både R1 og R2 og andre, det har hatt andre navn før, i det første semesteret. Vi gjør det fort, og vi gjør det med litt annet fokus, kanskje litt mer formelt, men likevel, vi gjennomgår en god del matematikk som de har hatt i videregående skole. Det tror jeg vi må fortsette med, og det var konklusjonen i denne gruppa som Tom ledet, at læreplanene nå er såpass overordnet, så det er vanskelig å si nøyaktig hvilke kompetanser de kommer med. Så når det gjelder temaer, så er det veldig vanskelig å forutsette noe særlig annerledes enn før, og med andre ord også da gjenta en god del. Så har du programmering da, hva skal vi gjøre med det? Og så, som vi nå har hørt, både begge de to foregående talerne her, si at nøyaktig hva elevene lærer, det er variabelt der også. Så det da å forutsette det på universitetet, i alle fall de nærmeste årene, tror vi ikke er lurt. Og nok en gang da, tradisjonen i matematikk, det er vi faktisk da repetere en del, det tror jeg vi kommer til fortsatt å gjøre. Men når det er sagt, så vil det da være sånn etter hvert i alle fall, at de, som Morten var inne på her, de har noen flere knagger å henge det på. Så det går kanskje an å ta det litt raskere enn før. Jeg tror ikke høsten 23 allerede, men kanskje etter hvert, når en større andel av elevene kommer fra videregående skole, så kan vi begynne å tenke på det. Men så er det noe jeg er opptatt av på universitetet også, så er det jo dette her at hvis vi legger inn for mye forutsetninger, så er det noen som kommer med, så det er veldig mangfoldig bakgrunn, da, la meg si det sånn. Det er en del som kommer fra IB, noen som kommer fra utlandet, og ikke minst da når de var ferdige, så er vi opptatt av å ikke stenge folk ute, og da må vi passe oss på hva vi gjør der. Sånn. Ja. Men det er klart, vi skal faktisk ha en gjennomgang av alle bachelorprogrammene våre nå. Vi har en periodisk evaluering, og da dukker det opp ting som vi trenger å justere, og det er andre ting også vi trenger å ta hensyn til, og da er dette en av de. Og det vi har jo en egen leder for lektorprogrammer i realfag, det å
hva skal jeg si, for å gjøre overgangen skole-universitet bedre. Der tror jeg vi har litt å gå på. Og dette jeg nå snakker om jo en del, altså dette med matematikk og programmering, jo da element i akkurat det der. Så det var vel det viktigste her med den biten der. Jeg kan jo si en ting til. Altså, vi har jo en lang tradisjon for å ha programmering inn i våre fag. Ja, i matematikk og fysikk tilbake til i hvert fall 2003, kvalitetsreformen, i andre fag fra 2017. Og alle våre programmer, altså utdanningsprogrammer, bachelorprogrammer, har et programmeringsemne, fag, stort sett i en fagkontekst i første semester. Og så spørsmålet hvordan du bruker den kompetansen som bygges der videre. Det nok litt variabelt rundt om i programmene våre. Det noe av det vi nå, når vi skal se på de, kan gjøre enda bedre. Og så det skjer jo noen ting da. Inntrykk nå at maskinlæring, kunstig intelligens, det noe alle hører om og snakker om. Og så spørsmålet da, skal vi på universitetet i grunnutdanningene jeg har veldig sans for at man fokuserer på programmering og bruk av det, fordi det en sånn grunnleggende måte å tenke på, som du kan finne igjen i matematikk, du kan finne igjen i programmering og veldig mange steder, og så som Morten var inne på, den der systematiske tenkningen, det du også forklarte med disse kodene dine, systematisk tenke på, altså tampen brenner, ikke bare tilfeldig, men litt systematisk gjennomgang, det noe grunnleggende der. Men så det da, dette her, å koble det til det som kanskje mer på agendaen her og nå, ikke sant da? Så det vel noe av det vi må tenke på når vi nå skal se på programmene våre. Lyst til å bare, for det var bare mine to slides, bare til slutt, det Morten, ja, dere begge to, du etterlyste også dette med didaktikk, ikke sant? Utfordringen her at det finnes ikke så mye kompetanse på dette her, rett og slett. Vi har jo nede på vårt senter for fremragende utdanning kontakt med to anerkjente utdanningsforskere, som innen fysikk og matematikk. I USA så har det lenge vært didaktisk fokus på universitetsutdanning, mer enn her kanskje. En veldig lite rundt bruk av programmering og sånt noe, ikke sant? Disse to opptatt av det, og kommer da fra en sånn utdanningsforskningstradisjon. Så det veldig fint å ha kontakt med dem, og de interessert i akkurat dette temaet. Men de sier jo at det finnes nesten ikke kunnskap, ikke sant? Så det at Morten tar doktoravhandling på dette her, sånn, det veldig flott. Og det da å utvikle utdanningen våre, og jeg tenker også lektorutdanningen for eksempel, få inn det didaktiske perspektivet der, det tenker jeg viktig også. Men det ikke helt enkelt å gjøre det, fordi det litt manglende kunnskap. Takk, jeg lar det være med det. Takk skal du ha. Du skal også få med deg en kopp. Kan du reklamere litt for Fix nede på Matnatt? Takk for det. Siste innleder, det Tone Gregers. Hun utdanningsleder for lektorprogrammet. For i alle fall. Hvem det? Jeg på? Ja. Du på? Jeg på. Jeg må bare ha litt vann, for jeg ble plutselig veldig tørst. Var det den pekeren den lå her borte? Nei, jeg har jo ikke det, vet du. Jeg har min egen slides, ja, altså. Sånn. Supert. Takk til Fix, som har ordnet denne faglige frokosten. Og takk for at vi får lov å fortelle om disse tingene, som vi har et ganske stort fokus på Matnatt, og ikke minst mot lektorprogrammet. Og som det ble sagt her, så jeg utdanningsleder for lektorprogrammet og studieretning realfag, da, som det heter. Og skal si litt grann da om nettopp det som egentlig har kommet litt fram også fra bare tid her, at lektorstudentenes undervisningskompetanse i realfaglig programmering er
som vi også ser hos lærerne, ganske sånn bredspektret, som var et begrep Morten brukte. Og Knut snakket også om, ikke sant, vi må forberede oss her på MatMat for de studentene som etter hvert kommer til oss, og noen av de studentene som kommer til oss, det jo nettopp lektorstudentene. Så jeg tenkte jeg bare skulle gi dere en veldig kort sånn krasjkurs i utdanningen til lektorstudentene. Noen av dere jo lektorstudenter her, så dette kan dere godt, men det sikkert noen andre som ikke har helt fullstendig oversikten, for de setter det på en måte litt grann i perspektiv. Lektorprogrammet studieretning realfag ett av fem studieretninger som lektorprogrammet har, og innenfor realfag så har vi 10 studieløp. Og 8 av disse studieløpene har matematikk i seg. Så studentene de velger da et studieløp med 2 fag, og disse fagene følger de da parallelt gjennom hele løpet sitt. Det et 5-årig integrert masterløp, og majoriteten av tiden som studentene på universitetet, tilbringer de i disiplinfag sammen med våre programstudenter. Men så har de da i henholdsvis 3., 6. og 7. semester disse profesjonsemnene. Og profesjonsemnene de inneholder en kombinasjon av pedagogikk, didaktikk og praksis. Så i disse emnene så er de da i ulike praksisperioder, eller ulike tider i praksis. Og i 6. semester her, som bare at vi nå akkurat har vært i, så er de da 4 uker sammenhengende i praksis og får muligheten til å prøve seg som lærere i klasserommet. Men så er det da disse disiplinfagene som de da tar samtidig. Og dette er da fag hvor de får en god del beregninger og programmering integrert inn i fagene. Og som Knut sa, det får de allerede fra 1. semester. Det litt varierende hvor mye det i de ulike disiplinfagene, men spesielt innenfor matematikk og fysikk, så det mye beregninger gjennom egentlig hele løpet. Så fordelen jo at da de fleste disiplinfaglige emner ved MatMat, de integrerer programmering i undervisningen på ulik grad. Ulempen, eller egentlig en utfordring vil jeg kanskje heller kalle det, det at lektorstudentene i mindre grad får da det som blir etterlyst her, kunnskap om hvordan faktisk implementere de fagene, og hvordan de faktisk skal undervise programmering i fagene, og hva de kan på en måte forvente hos studentene. Når vi har didaktikkundervisning, så snakker vi jo mye om, ikke sant, forkunnskaper hos elevene, hvilke misoppfatninger vanlige hos elevene, hvordan avdekker man misoppfatninger, hvordan møter man elevene i klasserommet. Men dette er det mindre av når det gjelder dette med å undervise i programmering, og da undervise programmering i fagene. Fordi som Knut var inne på, det finnes en del litteratur som handler om didaktikk innenfor informatikkfagene, ikke sant? Altså hvordan undervise i programmering eller i informatikk, men hvordan undervise dette i fagene, altså hvordan undervise programmering i matematikk, i fysikk, i biologi, det det mye mindre forskning på. Og faktisk så Norge ganske unikt med nettopp det at vi prøver å integrere dette inn som en del av fagene våre. Sånn at disse amerikanske forskerne som vi har kontakt med, de jo veldig interessert i oss nettopp fordi at det dette vi på en måte prøver å få til da, her hos oss. Så derfor så vi litt sånn piloter i dette her. Men hvis man leser den forskningslitteraturen, så ser man også at det veldig ofte anbefales at liksom, dette burde være integrert mer i fagene, i stedet for å ha det liksom som sånne parallelle løp ved siden av. Ok. Vi har etter- og videreutdanningstilbud i programmering ved MatMat, og det har vi hatt siden 2018, helt siden vi visste at dette skulle inn i fagfornyelsen. Og vi har noen etterutdanningskurs som vi har gjennom denne DKOMP-ordningen, som vi kaller profag. Dette da ulike kurs på ulike nivåer for ungdomstrinn og videregående nivå. Og på videregående nivå så har vi 2 ulike nivåer, nivå 1 og nivå 2. Vi har også et videreutdanningstilbud på 15 studiepoeng over et år, NAT 3000, som vi også har tilbudt nå det siste året.
I disse kursene, så altså profag står for programmering for fagenes skyld. Så her har vi på en måte veldig sterkt fokus på faget. Og har stort fokus på dette med å bruke programmering for å oppnå dybdelæring, progresjon, bruke dette differensiering og også vurdering. Erfaringene vi får fra disse kursene, vi har hatt flere hundre lærere på kurs de siste årene. Og det vi ser, det at de fleste lærerne som kommer underviser i ulike realfag, men alle nesten underviser også i matematikk. Og det er veldig fint, fordi at matematikken har jo da fått ansvaret for å drive liksom selve opplæringen av programmering. Det vi ser, det at mange er ambivalente, i hvert fall helt i starten når de kommer på kurs til oss, tenker at programmeringen tar for mye tid fra faget, at opplæringen tar for mye tid. Men vi ser at når lærerne har vært på kurs hos oss en stund, og spesielt hvis de har vært liksom fullt helt til nivå 2 på VGS-nivå, så endrer det seg. Og de ser at, her er det et sitat fra en evaluering vi hadde, hvor de faktisk ser at programmeringen ikke skal inn for programmeringens skyld, men faktisk for læringens skyld, at de ser det. Og de erfaringene vi får fra dette er utrolig viktig erfaring som vi tar med oss inn når vi nå skal forsøke å gjøre noen grep inn på lektorprogrammet. Fordi vi vet, vi har akkurat hatt en undersøkelse ute nå blant alle lektorstudentene, som ganske mange av de har svart på, og det vi, et av spørsmålene vi stiller de er hvor godt de kjenner til hvordan programmering er innført i de nye læreplanene. Og da ser vi jo her at det er ganske mange som svarer at de kan svært lite eller lite om hvordan programmering er implementert. Og når de har noen sånne åpne svar, så bør ikke lese alle disse her, men det som går igjen er egentlig det som allerede er blitt sagt her. De er klar over at det finnes, de er klar over at det skal inn, de kjenner til programmering, de vet mange hvordan de skal gjøre det, men ikke hvordan det skal gjøres i undervisningssammenheng. Og det er ikke noe forskjell på om de går på 4. semester eller 10. semester om de sier disse tingene. Så det er tydelig at dette er en bevissthet hos lektorstudentene som vi må også ta på alvor. Ok, så ja. Litt sånn oppsummering her er at vi vet at lektorstudentene kjenner til programmering i fagfornyelsen, men mangler da denne tryggheten på å kunne bruke det i klasserommet og forstå hvordan de skal gjøre dette inn i fagene. Bare et nytt sitat her, men det vi må jobbe med, det er at vi må ha mer fokus på programmering og algoritmisk tenkning i emnene på en sånn måte at lektorstudentene, og for så vidt også våre programstudenter, får en større forståelse av hvordan dette er tenkt brukt inn i undervisning. Og da tenker jeg at vi må både tenke innenfor de disiplinfaglige emnene, men også de profesjonsfaglige emnene, altså proffemnene som lektorstudentene tar. Ja, og så har vi da en stor kunnskapsbase fra EVU-tilbudet vårt, som vi også da kan bruke inn i lektorutdanningen. Og det tenker jeg er en styrke som vi har ved Matnat, at vi har disse etter- og videreutdanningstilbudene, og har den ganske tette kontakten med lærerne. Det var egentlig det jeg skulle si. Jeg gikk sikkert over tiden, for jeg blir litt ivrig. Men dere er veldig gode til å holde dere på tiden, det må jeg si. Ja, men det er bra. Da er vi over i del 2 og overlater ordet til Sten Ludvigsen. Litt på nå. Det er sånn veldig fint. Takk til innlederne. Det var veldig spennende å høre på. Så jeg tenkte at vi skal ha en prosit, heter det da. Jeg hører litt mer fra innlederne, hva de liksom, tenker om fagene og programmeringen videre. Og så dere som er her, forbereder dere på å stille spørsmål og kommentere dere. Hva dere tenker er liksom de viktige utfordringene.
Og min ambisjon, når jeg ble ringt opp I går ettermiddag om kan du overta raskt for Øystein, Gilje, så tenkte jeg alltid, når man liksom som programleder, så min ambisjon, og det kan jeg gjerne bli vurdert på etterpå, det være antitesen til Fredrik Solvang. Det vil si at jeg skal være hyggelig, undersøkende, kunnskapsdrivende, og sørge for at når vi går ut av rommet, så har vi liksom alle en god følelse. Så det liksom det ambisjonen. Så kan vi ta den negasjonsrekka selv på hva... Men det da min antagelse som en normal programleder på NRK TV. Jeg har lyst til å spørre deg først, Knut, om... du har jo drevet med dette lenge. Først gjennom et senter for eksperiment forskning, og så over I utdanningsprogrammet på Matnatt, og vært en av de som har vært... både pådriver og til dels også arkitekt bak hvordan det skulle tenkes I skolen. Du skal ikke få skylden for alt som går galt eller går veldig bra. Du har vært en av de som har tenkt mye rundt dette. Altså, kan du si noe om hvordan du tenker at retningen nå, og om du bør gjøre justeringer raskt, eller man må prøve ut mer før man gjør de justeringene? Hvor vi I denne prosessen med innføring noe? Min antagelse om innføring sånt I skolen at det tar minst 10 år. Altså, dette ikke noe som blir en suksess på dag 1. Dette tar lang tid. Hvor vi det? Trekker vi fra halvannet år med korona, så hvor liksom vi nå? Og hva tenker du eventuelt det neste steget? Det et godt spørsmål det. Og som du sier, jeg håper med dette her, Og jeg vil jo si da, sammen med Tom veldig mye på universitetet, siden han var studiekan I 2003, da vi hadde kvalitetsreform, og det var da vi gjorde en del grep her på universitetet, så det klart jeg hadde lært veldig mye I den prosessen der sånn. Og det noe jeg har lært de siste årene, så det der hvor viktig det didaktiske altså hvordan gjøre dette her. Og det for meg den største utfordringen, som Tone var inne på, Jeg har stor tro på at vi kobler dette tett til fag, sånn som vi har gjort på universitetet, og sånn som vi nå gjør I skolen. På universitetet det enkelt, for vi bare prøver oss fram. På matten så har vi tidligere ikke vært så veldig opptatt av didaktikk og sånt. Det jo ikke det som har stått fremst I pannbrasken på universitetet når du skal drive undervisning. Så ser vi etter hvert nå at det må vi. Tverrfaglighet for eksempel, så dukker jo også disse utfordringene opp. Men I skolen, som vi inne på her, det at studentene ikke får noen kunnskap om hvordan gjøre dette her. Vi skal gjøre det, men hvordan få programmering og faget til å spille godt sammen. Ikke bare sånn at man kan gjøre ting, men for at du skal lære noe om programmering og bruk av datamaskiner, men ikke minst så skal du få bedre forståelse og læring I fagene. Og det noe jeg har stor tro på at det mulig, for det jeg opplevd selv og med studenter. Jeg synes vi hører rapporter her, så det som blir sagt, at når man skjønner, ser mulighetene, så de store også. Men det en kneik for å komme opp. Så, du ser ikke det med en gang. Og I skolen nå, så tror jeg vi glad for at det har kommet hit vi nå, men jeg tror det en god del grunnarbeid som må til, og det gjelder særlig I utdanningene våre, og det herunder da, etterutdanning, videreutdanning, lærere, så de skjønner, de får den kunnskapen de trenger da, for å kunne gjøre det på en god måte og se mulighetene. Og da vil jeg jo si, så ditt 10-årsperspektiv tror jeg veldig godt, og da vil jeg si at, som du sier med korona, så vi jo helt I startfasen også. Og da det en utfordring. Og så en ting at jeg tror lærerne ser det, lektorstudentene ser det, men de som driver og gir penger til ting da, ser de dette her? De som pusher dette her litt sånn styringsmessig. Det jo spørsmålet, ikke sant? Flott, takk skal du ha. Jeg tror det 10-årsperspektivet viktig, for dette som en langsess. Morten, det rykket armen. Vil du utdype noe? Si noe mer om det? Nei, jeg vil vel bare si meg enig at det sånn, det veldig viktig å tenke på hvor vi skal være etter visse tidsrammer da. Og jeg tenker det at sånn som nå så tror jeg de aller fleste lærerne fokusert på okay, bare hvordan skal jeg lære elevene programmering? Og så kommer nok dessverre faget litt bak akkurat per nå.
Men så begynner de nok å se muligheter etter hvert, og så det alltid en sånn håp da, på en måte, om at om 3 år, om 5 år, om 7 år, så på en måte har vi, kanskje vi da får elever opp fra ungdomsskolen som kan litt programmering. Kanskje de har lært, fått litt flere år med programmering, og da kan vi kanskje vri vekk fra å lære dem om, så mye om if-setninger og forløkker og sånt nå, og gå mer opp mot å lære, hvor fokuset blir enda mer mot faget da. Altså, i flere av innleggene deres så hører jeg at dere prater om programmering kanskje på litt forskjellige måter. Dels så hører jeg at dere snakker om metode. Dels så prater dere om programmering i seg selv. Og dels prater dere om at det integreres. For en som da ikke... bare har prøvd seg litt på sånn 4. klasse pensum med blokkbasert og ikke kan så mye mer, så lurer jeg på, kan jeg si noe mer, er det alle tre, hvordan er egentlig relasjonen med det, og hvordan jobber man egentlig med det? Så der har jeg tenkt å starte med Tone, og så har jeg tenkt å spørre Martin og ta med til slutt. Garantien. Ja, så hvis jeg skal prøve på et svar, så tenker jeg jo at det er jo egentlig alle tre. For det er jo som det har blitt sagt her, altså noe rent programmeringsteknisk må elevene kunne, eller må studentene kunne, for å kunne bruke det. Det har jo blitt nevnt. Samtidig så ønsker vi jo ikke at fagene våre skal bli programmeringsfag. Ikke sant? Det er en metode eller et verktøy for å lære seg faget, og jobbe med faget på en annen måte. Vi tenker jo også at programmering gir også faget andre typer representasjoner for å jobbe med faget på, som vi jo vet er med på å bidra til bedre læring, da. Altså hvis man har ulike måter å se et fenomen på, eller en prosess på. Så det er liksom en sammenblanding av alle de tingene. Men samtidig, akkurat nå, som vi jo da egentlig er ganske tidlig, så er det liksom vanskelig å få en god synergi mellom disse tingene. Det vi ser fra våre profagkurs, det er jo at selv om matematikkfaget har fått i oppdrag å drive programmeringsopplæringen, og at det på en måte skal brukes mer i naturfaget og i de andre programfagene, som biologi, fysikk, kjemi, så ser vi jo at mye av opplæringen også skjer der, ikke sant? Fordi at de kan ikke nok enda. Og dermed så er vi, tror jeg vi er liksom i en fase hvor vi må både lære det rent programmeringstekniske, så disse løkkene og if-testene og dette som Morten snakker om, og vi skal gjøre det samtidig som vi lærer faget, og at vi er på en måte i en fase hvor det er litt tungt da, forløpig. Vi er liksom ikke, vi har ikke kommet over den kneika som Knut snakket om. Ja. Jeg kan stoppe der, og så kan Morten få fortsette. Ja. Ja, jeg er jo enig i dette. Det er jo et litt sånn sammensurium av disse tre tingene for øyeblikket. Og jeg tror nok det er også noe av den litt sånn frustrasjonen som veldig mange føler på, er jo det at de ser på en måte at de må komme seg et visst steg før på en måte faget kommer veldig til syne da. Målet er jo på en måte å kanskje gjøre den overgangen så liten som mulig, at vi kan på en måte komme opp inn til faget så raskt som mulig. Men det er klart vi må ha noen grunnleggende begreper inne da, før vi kommer dit. Og det merker vi også på en måte sånn på elevene når vi underviser, er jo det at det er en liten bøyg å komme over. Men sånn som jeg sa også i foredraget mitt, er det at når vi kommer over den, så begynner vi å se mulighetene da. Og jeg synes jo det er veldig sånn, du skal ikke kunne så veldig mye før du åpner en verden av muligheter. Sånn som både klassiske eksempler i matematikken er jo sånn, bruk programmering da, til å numerisk finne en nullpunkt i en funksjon. Og det kan man gjøre på veldig, veldig mange måter. Men du kan gjøre det også ekstremt enkelt da. Og bare kjøre gjennom hele intervallet, og så bare søke etter det. Og da tenker jeg at allerede der så har du på en måte kommet ganske langt. Og så når du snakker om andre fag, sånn som fysikk og biologi, da, hvor du eksplisitt står i læreplanen, så tenker jeg at der er det jo
nesten ingen grenser for hva du kan gjøre. Altså, det mitt favorittexempel å ta frem der, spesielt I biologi kanskje, da, jo det at vi har jo nå muligheten til å laste ned på en fil med hele det menneskelige genom I biologiundervisningen, og vi kan lære elevene om det. Elevene kan få lov til å leke med det datasettet. Og det jo et, det jo en mengde med informasjon som vi aldri hadde hatt mulighet til å leke med før. Så den, jeg synes også det interessant med den, at den avstanden mellom I hvert fall videregående da, og forskning kan komme veldig mye nærmere nå. I det at, på en måte, at hvis en forsker for på UiO da, har et datasett hvor det har gjort noe morsomt et eller annet, så kan på en måte, vi ta det med, og så kan vi faktisk behandle den dataen og kanskje, om ikke akkurat bruke det på samme måte, da, men benytte oss av det. Da. Og det, det synes jeg en veldig morsom ting. Nei, nå jeg veldig enig. Så det blir, men uten å på en måte repetere veldig mye, så det jo, man må jo kunne veldig mye av det grunnleggende. Det blir jo litt som å lære seg et nytt språk. Man kan jo ikke bruke språket I faget hvis man ikke kan det. Og da må man jo lære seg litt av reglene. Men når man først har lært seg de, så tror jeg man kan få en mye mer faglig forståelse også. Si for eksempel sannsynlighetsregning, slik du nevnte, så må man jo på en måte tenke litt sånn, si man skal ha sannsynligheten for en terning som får så og så mange seksere, får så og så mange kast. Ok, men hvordan funker egentlig en terning? Hva det som må, hva slags informasjon må man gi programmet for at du skal få samme funksjonalitet da, som om du skulle kastet en terning? Og da får du jo mye mer forståelse for hva som egentlig foregår I den prosessen, og det samme med da mer fagkonkrete ting. At man på en måte kan etter hvert bruke det til å få en dypere forståelse for hvordan fenomenet funker. Da. Nå går jeg fysikkretningen, og jeg kan jo se for meg at man etter hvert kan få en bedre forståelse for eksempel luftmotstand, da, som man kanskje ikke kan gjøre like mye på penn og papir, men at man kan ta med flere antakelser som man tidligere har sett bort ifra, da, fordi det for altså regnetungt. Da. Hører jeg ikke større prater om egentlig at fag må sekvenseres ja, hvis du har de altså, ferdighetene som kreves, så kommer du ikke ordentlig inn I domene heller. Det en rimelig... Ja, jeg vel enig I det. Vi må I hvert fall ha en base da, en sånn, på et grunnlag, en grunnstein på det for å bygge videre. Og så I dag så vi liksom på det at vi prøver å lage en grunnmur da, som vi kan bygge hoppsi huset vårt videre på. Og vi ser hvor høyt det blir da. Knut? Se, der ja. Sånn. Bare en kommentar rundt det der. Sånn. Også, Morten var inne på dette med algoritmesenkning. Og så bak programmering så det jo veldig mye tankearbeid. Og det veldig lett når vi snakker om liksom, det tekniske, at det det dere som lærer noen kommandoer. Det jo ikke det også. Det hvordan løse et problem litt sånn strukturelt, og så vite at det riktig. Og jeg har bare lyst til enkelt eksempel. Så dette har man hatt I matematikk til alle tider. Jeg vet ikke hvor mange av dere som får to femsiffrede tall, skal dere de sammen? Det lærte vi jo I barneskolen I gamle dager med minne og sånt, ikke sant? Og der det en algoritme for å gjøre det. Den lærte jeg på skolen. Jeg skjønte jo ikke hvorfor den var riktig. Jeg reflekterte aldri over det, men den funket, ikke sant? Og dette jo akkurat det du gjør I programmering. Du har en sånn utfordring, skal alldeles sånne tall. Kan jeg finne en metode for å gjøre det på? Tenk igjen med den metoden, så jeg vet at den alltid riktig. Og så har jo vi da vært datamaskinen og gjort det for hånd. Og så det akkurat dette vi gjør I programmering. Og, det tankearbeidet som ligger der sånn, det jo det som, det en viktig dimensjon I dette her. Da. Det ikke det eneste, men det en veldig, veldig viktig greie. Og det kan man trene da I barneskolen, litt sånn som du illustrerte med grafer og, to til høyre og tre rett frem og sånt, ikke sant? Men algoritmisk tenkning, det en kjernegreie. Og det som sagt, stått sentralt I matematikk og veldig mange fag til alle tider også. Ja, bare en veldig kort ting. Jeg synes også det veldig, som en forlengelse av det du sier der, synes jeg også veldig, en av de tingene jeg liker programmering med da, at programmering på en måte fjerner litt den sorte boksen for elevene. For vi har jo, jeg vet ikke, jeg tror jeg har en del lærere med meg når jeg sier at jeg ikke så veldig glad I CAS. For det en sånn magisk knapp som elevene trykker på, og så løses ting. Mens I programmering, det jo ikke fullstendig gjennomsiktig, men det en mye, det krever mye mer forståelse av hva som foregår bak da.
Og det tror jeg en veldig styrke, da, og det kommer jo blant annet fra den algoritmiske tenkningen, at du må skjønne på en måte, hva er det jeg må gjøre da, for å få det til. Min drøm hadde igjen da, vært å erstatte KAS med programmering, da, og så fjerne det fra pensum, men det skjer vel ikke. Hvis vi ser på dette som flere av dere har sagt, at altså, det jo på et vis krevende læringsprosesser, når du ute i praksis, altså, hva du ønsker å vite mer om når du liksom, møter elevene? Hvilke liksom, kunnskapshull har du, tenker du at du har identifisert gjennom studiet, men også gjennom den praksisen som du valgte, synes jeg er veldig vakkert om, så det var veldig fint å høre på. Kan du si noe mer om det? Jeg tror nok det jeg på en måte savner jo på en måte hvordan man kan bruke programmering aktivt i fagene. Det jo snakket om at det ikke så mye litteratur nødvendigvis på det heller, så det ikke sånn at det for meg å bare gå nå hjem og lese noen artikler, dessverre. Men at man på en måte kan få en litt mer introduksjon, at vi også kan sette oss ned og på en måte utvikle litt oppgaver som hvordan skal man egentlig klare fenomener i naturfagen og i matematikken ved hjelp av programmering. For sånn som du sier, så tar man jo kan man jo på en måte enklere på en måte føle at man kan bruke GeoGebra eller KAS. Men så synes jeg, sånn som du sier, man mister en god del av den dybdelæringen for hva som egentlig skjer når du skriver inn i disse funksjonene i KAS, for eksempel. Og at man på en måte kan få verktøy til å vite hvordan programmering kan brukes. Riktig nok så har vi jo hatt fag, altså disiplinfag, som på en måte har brukt programmering jevnt igjennom studieløpet. Men disse problemstillingene virker så svære å dra ned til klasserommet, og for kompliserte til å dra ned, og hvordan man kan på en måte ta og bryte opp disse programmene vi selv har jobbet med, og ta liksom elementer fra dem og kunne undervise det for å forklare et fenomen, eller for å forklare et matematisk konsept. At, ja, at det på en måte kan komme litt mer tydeligere fram, og det jo et håp om at det kan bli en ting videre, da. Ja. Hvordan man sekvenserer et læringsforløp er jo et klassisk faglig, fagdidaktisk og didaktisk tema. Det jo kjempeviktig. Ja, altså, men også litt sånn potensialene, fordi ofte så kan man, jeg tenkte ikke at trådløs kommunikasjon var noe man kunne teste ut i klasserommet. Jeg tenkte liksom sånn, ok, jeg fikk dette temaet som læreren ønsker at vi skal gå gjennom. Hvordan skal vi planlegge for de fremtidige øktene? Og så tenkte jeg sånn, men det hadde vært litt gøy å få testet ut programmering. Er det noen måte man kan få gjort det? Og så fant jeg ut at, å, men dette går jo. Men hvis jeg skulle hatt et annet tema da, så hadde jeg slitt litt og sett potensialet på samme måte, uten å på en måte få gjort det for komplisert. Et eksempel jeg satt og snakket om for noen dager siden var sånn, man kan jo alltid lage programmere en temperaturmåler eller en fuktighetsmåler, og så kan man på en måte gjøre det, men da jo spørsmålet hvorfor ikke da bare bruke apparater som allerede har den funksjonaliteten? Hvorfor må jeg da aktivt programmere dette for å gjøre dette? Og i mitt hode så er det jo på en måte, det er for å få en dypere forståelse på hvordan dette verktøyet funker, men det er ikke alltid på en måte tid til å sitte og programmere disse verktøyene fra bunnen da, for å kunne gi denne forklaringen til elevene og liksom kunne veksle mellom de komponentene. Morten, kunnskapshull. Ja, hvor skal vi begynne? Det er ja, nei, igjen da, start med det positive da, det er jo hver gang på en måte, vi snakker på en måte, med lærere, det de vil ha er jo ferdig undervisningsopplegg. Ikke sant? Og det vil vi jo kanskje helst ikke gi dem, men vi vil, det vi tror vi kanskje kan gi dem, da, som jeg er en litt sånn tilhenger av, er at vi kan gi dem kanskje noen bare eksempler på hvordan det kan brukes. Og så er spørsmålet hvem skal gjøre det. Det synes jeg også er sånn, vet ikke hvor dypt vi skal gå inn i det her, men vi har jo vi har forlag, vi har UH-sektoren, vi har altså, at engasjerte lærere gjør det, privat initiativ, det er mange spørsmål her på at hvordan er det vi kan få til det på en god måte da. Det er et morsomt spørsmål å diskutere. Men jeg tror vi må, for du kan si på en måte at jeg har jobbet med dette nå veldig lenge, og jeg har lagd masse opplegg. Men det er jo en, nesten en utømmelig kilde, og jeg, som jeg sier når jeg holder kurs for lærere, det er at
min, jeg vil jo veldig gjerne at dere måtte si fra til meg hvis dere har en idé til noe dere tenker at kan gjøre. For det er jo bare om å ha en idé, det er jo det vi egentlig trenger. Vi trenger bare ideer da, sånn som du sa med det trådløse greiene. Er det at en sånn idé er jo fantastisk, men jeg hadde aldri i verden kommet på det selv. Så jeg tror det litt den der, hva skal jeg si, få noen litt inspirasjon da, til hva man kan gjøre, så tror jeg vi kan komme veldig langt. Tone, hva tenker du at lektorprogrammet kan gjøre for å jobbe med disse kunnskapshullene som opplagt er der i en sånn tidlig fase av magene? Ja, jeg tenker at det er viktig at vi også husker på at det er jo ikke bare programmering at studentene har veldig mye mer kompetanse enn elevene. De har det jo også i disiplinfagene, altså i fysikk, i kjemi. Ikke sant? De kan ekstremt mye mer fag også. Men vi har litt mer en tradisjon for å undervise i ikke sant? Fysikkdidaktikk, biologididaktikk, de tingene der. Jeg tenker at vi må jobbe aktivt for å få inn mer på en måte programmeringsdidaktikk inn i fagene våre, og kanskje inn i profesjonsfagene. Lektorstudentene har på sjette semester et profesjonsemne og didaktiske fag som de tar på matnatt. Og at vi får til en god dialog, i hvert fall på det semesteret der, det tror jeg blir kjempeviktig fremover. Og at vi får til en god samtale da, mellom de som jobber på proffemnene og de som jobber på våre didaktiske emner. Det er der jeg tenker at vi må begynne. Og så må vi ta noen så små skritt, men vi må begynne med det. For det er klart at altså, det er jo en grunn til at altså, vi har jo studenter hos oss som tar en master i fysikk eller master i biologi. Som gjerne ønsker å undervise i skolen, og da bør de helst ta PPU etterpå, og det er en grunn til at de må ta PPU, ikke sant? For det er fordi at de gjennom utdanningen ikke har fått undervisning i hvordan undervise. Sånn at det at programmering i fagene også blir en del av didaktikkundervisningen vår, det tror jeg er, eller det er alfa og omega, at vi får til det. Og så tenker jeg at vi får god erfaring og god kunnskap fra de lærerne som vi har på kurs om hva de sliter med og hva som møter dem, ikke minst i klasserommet. De møter jo også, ikke bare er det stor variasjon mellom lærerne, men det er jo stor variasjon mellom elevene også. Noen elever har sittet, ikke sant, på rommet sitt og programmert og holdt på og, siden de var små, mens andre ikke har vært borte det i det hele tatt. Så innenfor dette så er kanskje spredningen mellom elevene er kanskje enda større her enn i det mer faglige. Da. Så dette her er ting som vi, ja, vi må bare jobbe med det og få det inn. Ja. Ja, for det du nevner der med at det er så stor spredning, for det er jo ikke... Nå vet jeg at jeg er over gjennomsnitt interessert i matte, men jeg vet at det ikke er veldig mange som går hjem og liksom har lyst til å lære seg mer med bevis og sånn, slik jeg gjorde, men det er jo det elevene nå gjør i programmering. Og i IT1-klassen jeg var i, så var det jo veldig stort sprik fra elever som satt og programmerte spill og veldig komplekse ting, til elever som fortsatt måtte lære seg forløkker og sånne ting såpass inn i året. Og da var det liksom det å, hvordan skal man da holde undervisning da? Skal man da, og løsningen var jo da, ok, men da får de holde på med sitt egne prosjekt, og de får evaluering på det, mens da de andre fikk en mer overordnet undervisning, men så har du også da de som er da mellom, og da er det sånn, ja, det å på en måte tilpasse det også, tror jeg det kommer til å være veldig vanskelig, fordi hvis man har en datamaskin, så kan elevene på en måte programmere og finne ut av det, og hvis de er nysgjerrige nok, så kan de nok sitte med en god del mer kompetanse enn det jeg som kommer til å undervise dem senere, gjør da. Og det å på en måte tilpasse det, tror jeg nok også kunne vært fint å få en introduksjon, for man har jo liksom differensiering og sånne ting, og hvordan det på en måte blir en problematikk senere da. Altså, dere får det samme problemet som kroppsøving får. Altså, dere får rett og slett inn olympiske mestere, samtidig som dere får noen som vel aldri har vært ute av stolen sin. Så, og dette er jo skolens sånn grunnleggende sånn struktur- og differensieringsproblem som selvfølgelig dere møter kanskje litt sterkere enn før, nettopp fordi du får alle disse som da har brukt
for å lære seg med noen grupper av ferdigheter i matrykken. Jeg hadde bare lyst til å si at for det, hvis man først får til å bruke, eller får til å differensiere gjennom det å bruke programmering, så tror jeg det skaper ganske store muligheter da, nettopp for differensiering, fordi at det, det mange har sett, da, og det vi også ser på våre kurs og hører fra våre kurs, det jo at når de jobber med programmering i klasserommet, så det også andre elever som får til ting, som ikke kanskje har fått det så mye før, eller som har utfordringer, ikke sant? Som de har i andre fag, men plutselig så det noen andre elever som blomstrer, og andre elever som får til ting. Og det å bruke programmering nettopp, og det ikke så, hvis man først vet hvordan man skal gjøre det, og vi begynner etter hvert å få litt erfaring på hvordan vi kan gjøre det, nettopp dette med differensiering, og gi på en måte elevene ulike vanskelighetsgrader innenfor den samme tematikken, så tror jeg det gir også egentlig enorme muligheter da, for å få med fler elever i klasserommet. Mm. En gang til, og så det åpen for spørsmål og kommentarer fra, og protester fra salen også. Ja, nej, det jeg skulle si var at fordi det ikke noe jeg har tenkt på selv, fordi det ikke noe jeg har gått igjennom, men i en god del av matnattfagene så har vi jo hatt muligheter til å ha to forskjellige løp, hvor man da kan gå en litt mer sånn, hvis man har hatt programmering, så kan man velge en litt mer selvstyrt variant, og så kan man kanskje, hvis man ikke har hatt det, hatt en litt mer, altså små oppgaver da. Det husker jeg vi hadde i for eksempel det første innføringsfaget vi hadde i programmering, hvor man kunne ha ukentlige oppgaver, eller ha heller tre litt større prosjekter da. Og det jo noe man da kan se på og innføre i skolen nå, men da må man jo ha kapasitet til å lage disse oppleggene, eller ha ferdiglagde opplegg, sånn som Morten sier. Ut og jeg og andre har vært i departementet og prøvd å få ut litt mer penger og det det så veldig lett litt indiske. Så den policy-delen liksom en vanskelig del av det her, men kan liksom ikke la oss stoppe politikken at det ikke helt liksom vil på lag på alle områder. Det så, og sånn har det vært før, og sånn kommer nok til å være liksom fremover også. Men spørsmål, kommentarer, som det som har lyttet nå. Ja, gå. Mikrofon. Jeg jobber med jeg jobber som digital rådgiver i grunnskolen, og vi holder nå på nå tre år på rad eller fjerde år på rad satt sammen som kompetansehevingspakke for lærerne inntil programmet, søkt tilskudd og sånn. Og så første i år så var jeg sånn vi må ta med elevene på den kompetansehevingen, ikke sant? Vi samarbeider med Duverden og liksom og jeg ser jo i digitalisering i skolen generelt så vi jo helt avhengig av elevene. For det første så det jo ganske raskt bedre enn oss, og for det andre så når man skal drive med veiledning og opplæring i skolen, så man jo avhengig av at de hjelper til også. Men dere var litt inne på i stedet her med at du har det her sprik i laget, da. Og det det jeg satt med nå, vi har tre år på rad, ikke? 40 timers kompetanseheving, liksom. Vi har noen som kommer med kompetanse fra før, vi ser at det kjempebredt spekter, dere har satt veldig mye ord på det jeg har sittet og kjent på, når jeg ser utover den kommunen som vi har. Burde man liksom, når vi nå skal arrangere liksom ny kompetanseheving, da burde vi differensiert i mye større grad for lærerne også liksom, eller det på en måte jeg synes det kjempevanskelig å møte akkurat den biten der. Jeg ser generelt med digital opplæring i skolen, så tilpasser vi jo jeg sitter jo mye mer og holder på med tilpasset undervisning med lærere også. Det mye mer en til en, og da liksom, vi nesten ferdige med den her å gå på kurs og så ta det ut selv etterpå. Man må komme til det, ja. Tenker du om det? Tilpasset inn mot læreren også. Kan du starte? Ja, det var jo ikke et svar med to strekkerunder. Strekkerunder det der. Men det klart at det jo det en viktig del av det. Og vi ser det jo hos oss også. Som jeg sa, vi har hatt et utdanningskurs siden 2018. Og det som egentlig ganske interessant å se, det at de som kom til oss i 2018, det var egentlig lærere som kunne en del programmering fra før, men som ikke helt visste hvordan de skulle implementere det i undervisningen. De kunne en del fra før. Og så ser vi nå, etter hvert som liksom, dette har kommet inn fra 2020, så de som kommer på kurs hos oss nå, det lærere som har veldig lite erfaring.
Samtidig så erfarte vi, eller har vi erfart gjennom disse årene, at etter hvert som de I hvert fall lærer seg litt sånn grunnleggende programmering, så trenger de også noe mer. Og det var derfor vi også lagde et nivå 2-kurs på VGS-nivå. Og det der for så vidt også dette videreutdanningsemnet NAT 3000 ligger, hvor vi på en måte forutsetter at de kan noe grunnleggende programmering fra før, men at de trenger på en måte den, det å bruke det inn I fagene og jobbe med det for fagenes skyld. Sånn at vi ser at vi fremdeles trenger liksom disse grunnkursene, men vi trenger også for selv, altså, ja, vi trenger også liksom disse litt høyere nivåene. Men det som jeg tror viktig, og som disse kompetansepakkene, Knut var jo også inne på det, at vi har jo laget kompetansepakker for programmering som ligger på UDIR sine sider, og litt av hensikten med de jo at dette noe man skal jobbe med I kollegiet. For jeg tror det også et viktig skritt videre, at dette kommer inn på agendaen på skolene, ikke sant? Og inn I lærernes skal vi si, fellestid, eller jeg kan ikke alle de begrepene som brukes I skolen, men at det settes av tid til at lærerne får jobbe med dette også I kollegiet. For det vi har sett med våre lærere på kurs, at de blir veldig sånn selvsentrert og liksom skal holde på med sitt og sine elever. Og så når vi spør dem, men hvordan har dere lagt opp? Hvem er det som gir opplæringen hos dere? Og så snakker de ikke sammen om hvor på en måte opplæringen skjer. Så jeg tror at fremover så må vi også legge, vi skal fortsatt gi kurs og hjelpe dem, men vi også nødt til å på en måte legge opp til at de får jobbet med dette lokalt hos seg også, hvordan de skal gjøre dette I undervisningen, og hvordan det skal være et samsvar mellom det som foregår I matematikkundervisningen, naturfagsundervisningen, og etter hvert da på videregående I programfagene. Og det kanskje der differensieringen må ligge, da. At de på en måte der deler seg inn i på en måte de, ja, at de hjelper hverandre, de som kan litt mer enn de som kan litt mindre, og så videre. Mm. For ellers så blir det enormt mye som vi skal legge opp til. Mm. Vi har tittet et eller to spørsmål til. Ellen? Ja, det kommer en helt ny sak inn på banen, som jeg ikke tror vi har snakket så mye om enda, og det dette med vurdering. Altså når man skal begynne å vurdere elevers kompetanse I å programmere I naturfag og programmere I matematikk. Og også etter hvert da lærernes og lektorenes kompetanse I å undervise I programmering I naturfag. Det ting som I prinsipp også skal vurderes. Man må ha noen slags kriterier for hva man ser etter og hvordan man gjenkjenner den kompetansen. Jeg vet ikke om det noen som har noen kommentarer til hvor langt eller kort vi har kommet der. Og godt prøve på dette her. Dette vel dødens spørsmål, det ikke det? Ja, nei. Kan ikke gå galt, du kan si. Nei, det var det jeg tenkte på. Nei, vi jo ikke noe sted, jo egentlig svaret da. Utfordringen det at jeg tror det veldig lite testing og vurdering på en måte, som tenkt rundt programmering. Jeg tror erfaringen også på en måte, fra de lærerne jeg snakket med, at det bare ikke fokus nå. Fokus nå å bare overleve og på en måte få gjort noe da, ikke sant? Nå det jo ble sånn som ble sagt der, at når det som du sa at skjedde på den skolen du var på, ved at de nå siden det ikke var eksamen, at de prioriterer programmering etter sånn, det tror jeg gjøres på stort sett alle lærere jeg har snakket med I hele år sier at det det de gjør da, ikke sant? De tar litt programmering underveis, men så tenker de at ok, ta et støt da, I den perioden jeg tror helt ærlig at den vurderingen I programmeringen ganske banal for øyeblikket. Kanskje jeg vil gjette på at det ligger på litt sånn det som UDIR på en måte har hintet det da, på en måte at de skal kunne lese og forstå en kode. Det det de ligger på I dag. Og så blir det jo interessant hva som skjer fremover da. Men det en enorm jobb der, hvordan man kan gjøre det. Jeg sånn litt sånn, igjen da, jeg tenker jo at programmering hadde vært veldig fint for, på videregående da, tenker jeg programmering hadde kanskje vært litt morsomt å ha på en muntlig eksamen. For da kunne man kanskje som en forberedelsestid gitt elevene en oppgave mot at, ok, lag et program som gjør et eller annet, og så kan du på muntlig eksamen forklare programmet, og så kan man begynne å diskutere mye ting ut, hva skjer hvis du endrer en variabel, hva skjer hvis du har lyst til å regne på dette, og der tenker jeg vi har ganske gode muligheter da. På skriftlig jeg litt mer skeptisk da, til hvordan man kan implementere på en god måte, bortsett fra lese og skjønne et program, som allerede oppgitt. Sipp om å teste resoneringsferdigheter, det tror jeg I hvert fall et gullkant av godt svar.
altså Norge, en problemstilling jeg synes virker vanskelig når du skal da vurdere en kode, om du da vurderer programmeringsevnen deres, eller om du vurderer fagkunnskapen deres, altså hvordan skal man legge den vurderingen da, fordi jeg føler ganske raskt så kan man på en måte være sånn, oi, denne delen av koden feil, og så kan man på en måte ikke få et inntrykk om man da forstår konseptet rundt, men sånn som du da sier, hvis man har en muntlig evaluering i stedet for, så, eller i tillegg da, så kan man jo få en litt diskusjon på, ja, hva skjer hvis man endrer på dette, og sånne ting, og faktisk se om de faktisk forstår faget også, da, som ligger bak. Nå skal jeg runde det hele av. Ja, jeg tenker egentlig litt på samme måte som med differensiering, altså, jeg tror at det gir ganske store muligheter for å vurdere litt ulik kompetanse hos elevene. Ikke sant? Fordi når man lager en, enten det er en rent, altså noe rent programmeringsteknisk, eller det er noe rent faglig, så er det aldri bare en måte å gjøre det på. Og det å på en måte vurdere elevenes evne til å tenke kreativt, til å være kritisk til det de gjør, hvor effektive programmene deres er, hvis det er noe faglig, ikke sant? Hvis det blir -3 isbjørner, så burde du på en måte skjønne at det er noe feil i, selv om koden går, så burde du skjønne at det er noe feil faglig, ikke sant? Altså, jeg tenker at det er mange muligheter for å vurdere ulike kompetanser, men så må man selvfølgelig være ganske bevisst på hva det er man skal vurdere i en gitt situasjon. Men jeg tror at programmering også gir ganske gode muligheter for å vurdere ulike kompetanser hos eleven, da. Ikke bare liksom, om de kommer frem til riktig svar i en ting. Mm. Det er en superrask kommentar. Altså, er ikke dette noe av utfordringen rundt vurdering i fagfornyelsen generelt? Altså, hvis du skal inn på mer dybde læring, så er det ikke det der... Det er mange dimensjoner som spiller inn, da. Og hvordan vektlegger du forskjellige? Hva er det som er viktig her? Ja. Og da er vi over på dette her. Er den... For eksempel karakterskalaen vi har, da, er den eneste som spiller. Så masse store spørsmål rundt det. Man legger til at metrien, som vitenskapen og måling, de har jobbet mye med standardisering, og ikke selvfølgelig standardisering i elevstøsningsevne. Så kollegaer i forskningsparken her har en fundamental utfordring sammen med oss andre, hvordan vi skal gjøre det. To sluttkommentarer. Først så det står understreker det mange av dere peker på, at grunnleggende ideen her er jo at elever skal trenes opp i å liksom få intuisjon av begrepene, få for eksempel forutsi ting og teste ting. Jeg har spurt veldig mange sånne naturfags både forskere og didaktikere, hva er så den viktigste kognitive funksjonen innenfor ditt fag? Da sier veldig mange av dere, ja, du må trene på forutsi hva som kommer til å skje. Og så er det sikkert mange andre ting som er viktige også, men jeg synes det er liksom sånn spissformulert er liksom en god ting å ha med seg. Og så har jeg en idé til elektroprogrammet. Hvis man skal komme raskt frem til noen gode digitale ressurser rundt programmering i skolen, så burde alle elektrostudentene innenfor realfag, og som oppgave når det er ute i praksis, kartlegge elevenes intuisjoner. Jeg har vært med på det i et forskningsprosjekt for å kartla forståelsen av DNA. Jeg skal spørre, er det noen som tror at DNA kan være fellende bevis? Ikke helt, kanskje. Så hvis alle lektorstudentene gjorde det 2-3 år, så hadde dere fått en rask metning på hva er de vanlige sterke intuisjonene som dere har, hva er de svake, og så ville dere kombinert enkel utdanningspsykologi med faglige spørsmål. Så jeg kommer til å spørre Tone ut om de har funnet det. Som cirka hvert halvår, så inviterer jeg på kaffe i forskningsparken, og så spør jeg, har dere gjort det? For jeg tror det er ingen som kommer til å gjøre dette for dere. Vi er så tidlig ut som Tone sier, vi er i et sånn internasjonal front, som det heter i vår retorikk her, og det betyr at vi må gjøre noen sånne ting. Det er ikke veldig vanskelig å gjøre, og hvis dere lurer på hvordan dere skal gjøre det, så kan jeg gjerne ta en samtale med dere, hvordan man gjør den type kartlegger, og får det raskt opp, sånn at lektorstudenten kan få med seg et repertoar ut i praksis. Med det så er denne samtalen over, og Hege skal avslutte. Ja, takk til dere som har deltatt, og takk til publikum. Da gjenstår det bare å ønske dere god helg når det kommer, og så en liten kopp til deg.
Takk for i dag og vel hjem.